Det viktigste kundene skal vite om, det jo den tryggheten de får ved å levere inn verktøyet til vårt verksted. Den kvaliteten man får når man har hatt verktøyet inne på vårt verksted, det tilsier at man kan bruke det til hard bruk og til formålet hver dag videre, og det skal vare. Vi i Motec er nå på plass i helt nytt bygg. Vi har fått et fantastisk verksted, som selvfølgelig er en veldig viktig del av vår strategi om å være en samarbeidspartner for våre kunder. Når vi har solgt et produkt, så sikrer vi hele veien at det er full drift, at maskinen virker som det skal, og tar det inn til vårt verksted hvis noe går gærent. Kunden skal få tilbake et verktøy som gjør at man kan gå direkte i arbeid, og at det ikke skal bli en unødig stans på byggeplass. Vi har en målsetting om å reparere verktøyet på 3 dager, og det er altså fra kunden skriver inn i verktøyet til det går ut fra verkstedet vårt. Etter at det har vært på service hos oss, så får du da blant annet en ny garanti på hele maskinen. Det er fascinerende å se at verktøy som har gått ute på en byggeplass i kanskje 20-30 år, fortsatt fungerer og fortsatt er lønn verdt å reparere. Det er selvfølgelig motiverende at vi har leverandører som har kvalitetsverktøy. Motec forhandler kvalitetsverktøy. Det gjør oss litt stolte, og den stoltheten håper vi selvfølgelig at kundene våre også kjenner på, som er proffe brukere av dette flotte verktøyet.